galskap er ikke en ugjøring før den er utført. Tenk deg om en i din sosiale krets gjør selvskading. Dersom du hadde blitt informert om det, hadde du helt sikkert hatt empati nok til å hjelpe. Det at et menneske skader sin egen kropp, det er ulovlig. Selv om det enkeltmenneske føler at det er slik vedkommende vil takle sitt liv. Dersom du hadde fått nyss om at noen skal gjøre et større innbrudd i nabolaget, hadde du sikkert reagert ved å gi opplysninger til politiet for å hindre at det skjer. Selv om tyven føler at han vil stjele, er det ingen lov i grunnloven som tillater det. Dersom en du kjenner kjører uforsiktig på veiene, hadde du helt sikkert rapportert det videre til lege eller politi, fordi du synes det er viktig å ta hensyn til sikkerheten for han eller henne og andre på veiene. Selv om vedkommende føler at han kjører greit, eller hun kjører greit, så kan vi ikke tillate det, og i hvert fall ikke følge kjørereglene for trafikken. Mennesker har rettigheter. Skog har rettigheter. Hav har vern. Bygninger og redskaper er vedlikeholdt i forhold til regler for å sørge for at de ikke er til skade for samfunn. Til tross for dette er det fortsatt ikke nedfelt noe sted at sjelen som leier et menneskekropp også har rettigheter. Vi overkjører det, eller vi overkjører det. For et liv som blir noe mellom 70-100 år for kroppen, overkjører vi hvor sjelen vil bli beholdt i en evighet. Det er matematikkunnskapen vår. Til tross for at flere forskjellige religioner anerkjenner at det finnes en sjel, så er ikke sjelelige rettigheter hensyntatt i flere land. Det er nettopp derfor, når folk føler for å skade sin sjel, at de blir oversett. De skader sin sjel ved å gjøre gjerninger som sjelen ikke ønsker å gjøre, for eksempel å ha ekteskap mellom like kjønn, for eksempel. Når Gud forklarte oss hvordan vi skal plante grønnsaker, ble vi lært at det sås frø i jorden. Så tas det vare på jorden med riktig mengde, vann og tid og sol. Så vokser det frem en plante. Vi overså ikke det. Vi tok ikke saken i egne hender og sa, «Jeg er uenig. Jeg mener at alle frøene skal settes et sted, og all jorda skal settes et annet sted. Så skal vi vanne det. Så skal vi få en plante.» Dette kunne ikke vi bestemme, siden Gud bestemte hvordan en plante vokser og blir til. Hadde vi hørt på oss selv, hadde vi aldri hatt grønnsaker heller, siden vi prøvde å overstyre hvordan de vokser frem på vår egen måte. Samtidig hadde vi heller ikke blitt mette, siden vi hadde ikke hatt mat, eller det vil si grønnsaker i hvert fall, siden vi prøvde å lage grønnsaker på en måte de ikke ville vokse frem. Og da blir det matmangel. Akkurat det samme er det i et ekteskap. Gud har bestemt at en mann og en kvinne har en evne til å tilfredsstille hverandres behov, seksuelle behov og lage flere mennesker også. Dette systemet er bestemt for alle dyr i skogen også. Vi har aldri hørt at dyrene bryter denne regelen, eller denne loven. Eller ei har vi hørt at en pingsvin parer med et muldvarp. Det er ett hannkjønn og ett hunnkjønn i hver dyrerase, og de parer. Denne loven har dyrene forstått og underkastet seg, enda de ikke har intelligens som mennesker. Menneskene derimot tror de kan endre denne loven, fordi de har intelligens, på grunn av hvordan de føler seg, selv om de skader sjelen underveis, dersom de følger slike lyster. Mennesker med høy utdannelse har vanskelig for å akseptere dette, like så de med lav utdannelse. Begrunnelse er at det settes høy vekt på hva vi føler. Da tenker jeg at vi må reevaluere hvorvidt det vi føler faktisk er oss eller ikke. Siden en tanke blir ikke oss eller meg eller vi, før vi handler etter den. En ondskap blir ikke en ugjerning før den er blitt utført. Jeg synes vi må sette på dagsordenen sjelen sine rettigheter, slik at vi slipper å ha mislykkede samfunn, hvor alt er lov, til vi møter graven, og så begynner betalingen.